Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til en ny episode av Side Hustles. Og I dag så skal vi gi en liten oppdatering. Hvordan har det gått så langt? Hva har jeg jobbet med? Og vi skal prøve å komme I gang med en ny Side Hustle. Det jo mange forskjellige måter å tjene penger på, og veldig mange av disse tingene som vi gjør nå helt nytt for meg. Så dette her jo da en serie hvor vi prøver 10 forskjellige ting for å se hva som fungerer og hva som passer med meg. Det jeg gjør ikke nødvendigvis det som det beste, og jeg ikke noe ekspert som sagt på dette her, men vi prøver å teste litt forskjellige ting for å se hva som fungerer. Målet med denne serien her jo å da starte med 10 000 kroner, prøve 10 forskjellige side hustles, så det 10 000 kroner totalt altså, som man sprer utover, og målet da å prøve å tjene ca. 10 000 kroner per side hustle. Det ikke sikkert at alle kommer til å funke like bra. Jeg forventer at kanskje 2 eller 3 av de kommer til å funke veldig bra. Men vi må bare prøve å se hva som funker. Så vi skal gå igjennom og se hva vi kan finne. I dag så tenkte jeg vi starter med å gå inn på en side hustle som jeg har startet med allerede. Det å leie ut ting på finn.no. Så hvis jeg trykker på den knappen her, og så trykker vi på den, så tenker jeg, nei, skal vi se, sånn, der. Ja, forhåpentligvis så ser dere hva jeg ser nå. Jeg inne på datamaskinen min, og der ser vi en fin annonse som jeg la ut, hvor jeg leier ut dette studio hvor jeg sitter nå. Jeg trenger ikke dette studio hele tiden, og har anledning til å leie det ut. Jeg leier allerede ut dette studio til 2 forskjellige podcaster, og har nå blitt kontaktet av en tredje for å se om det kan være aktuelt. Ja, som sagt, det 2 stykker som allerede aktive, og det en tredje som kommer nå på tirsdag. I dag det lørdag. Så på tirsdag så skal vi vise fram lokalet, så kan folk få gjøre seg opp en formening. Og det gratis å legge ut ting på Finn. Hvis man skal legge ting til utleie, så det gratis. Så jeg skriver det veldig tydelig i statusen. Podcaststudio til leie med 4K-video. Ja, you can see. 2000 kroner. Og her står det komplett podcaststudio til leie i Tønsberg med oppsette 4 personer. I studio finner du 4 Procaster-mikrofoner. Det de sa, de toppkvalitet. 4 headset, og det en miksepult. Denne miksepulten veldig god. Der har du ganske mange funksjoner. Altså, man kan lage et lydpanel, legge inn masse lyder. Masse forskjellige opplegg, masse jeg ikke kjenner til enda selv. Og det også et Atem Mini Pro ISO, som en miksepult. Det den som gjør at jeg kan switche mellom kameraer. Og jeg har 2 kameraer der borte, pluss at du kan koble opp dataen din, så du kan vise fram 2 vinkler, pluss laptop. Ja, utstyret totalt sett priset til over 250 000, og det prima vare, pluss at lokalet her jo også veldig, veldig bra. Prisen inkluderer leie lokal i 5 timer, der du kan spille inn så mange episoder du rekker på denne tiden. Jeg tilgjengelig i studio hele tiden for å bistå med det tekniske, og vi hjelper dere få over alle filer over på en datamaskin, eller harddisk som du selv tar med. Jeg kan også bistå med redigering av video om ønskelig, men dette vil koste ekstra, og tilgjengeligheten min vil variere noe. Studio kan dekoreres for å tilpasses dere personlig innspilling dersom dere tar med egne effekter. Som for eksempel det bildet som henger på veggen her borte. Hvis jeg trykker på den knappen der, så tror jeg vi ser der borte. Det bildet kan enkelt tas av, og man kan lage sin egen plakat eller sitt eget bilde. Eventuelt så har jeg et nøytralt bilde som henger over vasken borte på kjøkkenet. Men, skal vi se, vi går tilbake igjen. Ja, som sagt, her kan dere se hvordan det ser ut. Og her har vi proft oppsett. Ja, her har du da miksepultene, 2 stykk. Og hvis man ikke vet hvordan det fungerer, så jeg tilgjengelig til å bistå da. Så det det. Her, som sagt, her det allerede 2 stykker som leier. Det good. Og på tirsdag så kommer det en tredje, og det jo litt penger inn. Så det bra. Men i dag så tenkte jeg vi skulle snakke om Fiverr. Fiverr en plattform der folk kan leie ut sine tjenester for en fee. Jeg har brukt Fiverr veldig mange ganger selv. Jeg har kjøpt mange tjenester derfra.
når du trenger en person til å lage en logo for deg, for eksempel, eller jeg fikk blant annet noen til å lage en intro-låt. Dere har kanskje hørt den. Skal vi se om jeg kan finne den. Downloads. Skal vi se, hvis jeg trykker for eksempel på den. Denne fikk jeg laget på Fiverr av en musikkprodusent. En av veldig mange ting man kan bruke Fiverr til, man kan bruke det til det aller, aller meste. Og i dag så tenkte jeg vi skulle prøve å finne ut hvordan vi legger ut vår egen profil. Og da må vi vel antageligvis gå til denne knappen her, tipper jeg. Jeg har ikke gjort dette her før, så vi gjør det sammen nå. Become a seller. Det her tenker jeg vi har den. Become a seller. Skal vi se, create your seller profile, publish your gig, okay. And take your time, sure. Now let's talk about things you want to stay clear of. Okay, ikke være misleading, ikke lag duplikat kontor. Okay, requesting to take communication and payment outside, sure. Full name. Ok, jeg kommer til å blurre ut dette her, mens jeg fikser dette, tenker jeg. Hvis det kommer noe privat info, har jeg bildet her, tror jeg. Skal vi se. Desktop. Jeg mener jeg har et bilde på desktop. Kan jeg bruke dette? Skal vi se hvis jeg gjør sånn. Bra nok. Skal vi se. Description. Ja, hva skal vi skrive? Vi skal skrive. Jeg har jo bodd 15 år i utlandet og tenkte jeg skulle oversette ting fra engelsk til norsk. Jeg er jo faktisk bedre på engelsk enn jeg er på norsk. Skal vi se. Vi prøver. Ok, vi tilbake. Jeg har litt problemer med kameraer som overoppheter. Vi prøver å få det I gang igjen. Skal vi se. Vi var på teksten her. I'm a 39-year-old. Norwegian man born in Norway but moved out at the age of 21. Since then, I've worked and lived in English-speaking countries for approximately 15 years, England and UAE. I speak Norwegian and English fluently, and I have an excellent command over both languages. I have started and managed businesses in multiple countries, and I am capable... Yeah, and I'm capable of translating complex language both in written and spoken form. I also have voice acting capabilities and I have a high quality studio to record in both languages as well. Okay, vi godkjenner den. Languages. Norwegian. Bokmål. Norwegian, there we go. Language level. Native. Add. Add new. English. English där och så bilingual där boom add ska vi se anything else alltså kan ju ta med svensk och dansk och det borde jag ju klara så continue occupation wow här var det lite forskjellig digital marketing graphics design business writing and translation. Okay, choose 2 to 5 of your best skills in writing and translation. Okay, ska vi se. Hva det jeg kan skrive da? Artikler, books, business names, slogans, creative writing, product description, transcription, website content, case studies, podcast writing, translation. Hvor var det? 1, 2, 3, 4, 5. Kult. From year.
när jag flyttade ut då? Jag flyttade ut i 2006. Sån. Your occupation. Och så kan vi ta en till. Vi kan ta business. Det är från 2012. Business consulting. Jag drev ju också med management. Men ska vi säga market research. Sales. Tänker vi godkänna den där. Skills. Translation. Experience level. Expert. Add. Negotiation. Expert. Add new. Sales. Cooking. Ta med den. Expert. But it's on all over the place här. Vi får se. Ska vi se. Business. Business consulting, coaching, business development. Tänker vi tar coaching. Nej, consulting tänker vi tar. Consulting. Level expert. Okej, okay. Så. Färdig. Och så ska vi se. Sån, add. Okej, okay, grejt. Certification. Och jag har ju en hävva det, men vi lär det vara. Och så kan vi ta HTTP. Colon, slash, slash, www.formueforum.no. Sån, continue. Make sure you've added your... Continue. Okay, linked accounts, Google verified, Facebook. Okay, då får vi göra det då. Slik, verified, verified. Sån. Done. All right, gig title. Okay, vi har kommit ett skritt vidare. Här. I will, vad det jag vill. I will translate anything. Okay, I'll translate business. Contract and marketing texts. Category, writing translation. Vi ska från norsk till engelsk och motsatt. Tag your gigs with buzzwords. Use all five. Okay. Sån. Save. Det var ett punktum för mig där. Okay, great. Save and continue. Pricing. Ska vi se, vi tar oss bara stjärna från någon andra, tänker jag. Fiverr. Ska vi se, här har vi en där. Han tar 500 words, vad han tar för någon vidare då? På standard, 1000. 2000, delivery time. Han har väl, vad var han hade? 2, 3. En dag, 2 dagar, 3 dagar. Okej. Okay. Ska vi se. Då är vi tillbaka igen. Vi har ja, vi där bara fortsätta. Ska vi se. I've been a business owner, real estate investor and how to get the most from your gig. Okay, in business image is everything. First impression counts. That's why we've created our gig image guidelines, okay? It only takes a few seconds to make a first impression. And as we all know, first impressions count. That's also true for your gig image. The more professional it looks, the better the impression you make. Ultimately, that means you'll be able to attract and convert more buyers. With our guidelines, creating a better-looking gig image is easier than ever. Whether it's how to use a variety of your best samples, or making sure your gig image isn't overwhelmed by too much text. Follow the new gig image guidelines and make a great first impression every time. Okej, okay, så må vi lage noen bilder. Greit, da tror jeg vi bare gjør det off-cam, og så skal vi snoke litt rundt, se hva de andre har. Der det også en video. Det kan jeg jo lage da. Jeg føler her kan vi banke til, se litt av hva de andre har gjort, og så skal jeg lage det jeg kan. Alright, kanskje vi skal kjøre en sånn her montage. Vi kjører montage, tenker jeg.
Sånn, da giggen live. Da tenker jeg vi skal ta en liten titt. Jeg prøvde å filme mens jeg lagde en film, men det klarte jeg ikke. Men kanskje vi kan få den opp nå, så kan dere se hva jeg har laget. Skal vi se. Preview. Morgan. Jeg må da fikse det bildet. Lage et litt annet bilde. Det var det eneste jeg hadde på dataen. Basic. Translate 500 words. 1000 ord. 2000 ord. Ok, greit. Brrrt. Sånn. Lagde det bildet her I Photoshop. Og det bildet her. Hvor ble det av videoen? I'm Norwegian dad. How's it going? My name is Morgan and I'm a 39-year-old Norwegian man. I'm born and raised in Norway. However, at the age of 21, I had the good fortune to work for an American company that made me travel all over Europe for about 2 years working with Americans, hence the American accent. And then after that, I moved to London. I was living there for about 3 years studying before I moved to Dubai. Now, I lived in Dubai for 8 years, and as such, most of my adult life has been living in English-speaking countries. What I've been doing with that is I've been doing real estate predominantly in America and creating businesses. I've created 6 of them, and now I'm a business owner myself here in Norway. But with some extra time available, I'm thinking maybe I should be helping others translate their texts, and I'm happy to help you. If you have any text that you need translating from English to Norwegian or Norwegian to English, I'm your guy. I can speak Norwegian perfectly fine, and I can speak English perfectly fine. In fact, I think maybe I'm a little bit better in English. However, I am a Norwegian, and I will prove it. Jeg norsk, jeg kommer fra Tønsberg, og jeg klar for hjelp. Der har vi den. Da tenker jeg det I boks. Jeg skal ta altså finpusse litt på giggen, og se om jeg kan få ordnet litt forskjellig. Tenker dette her sånn høvelig greit. Jeg har lagt meg på nivå med de andre som opererer I samme område. Så jepp, det var dagens episode. Vi får bare pushe på videre. I morgen det søndag, da det gode muligheter for å finne deals på Finn. Det mange som gjør det I helgene. Så dersom du ikke har vært på Finn enda og letet etter noe å flippe, så jo I morgen en gyllen dag. Eller I dag da, hvis du ser videoen på søndag. Alright, det holder for min del. Takk for I dag, så ses vi I neste episode.